La meg gjøre etter rett. Det er kjørt av livet. Vi leser her i Hebreabrevet 11:6, han som kommer til Gud, han må trygge at han er. Han er. Til Guds navn er. Exodus 15:26. Eller lett å lese fra 25. Nei, bare lett å få atle til 23, bare på en av veien, ikke? Exodus 15 fra 23. Og da det kom til Maro, kunne de ikke drekke av vøttenen, når jeg vøttenen Maro, tog jeg til å borsk. Tess vegna var navnet at tog kalla Mara, og folk meila i møte Moses, sigande, hva skulle vi drekka? Og han røpte av Herren, og Herren sundt jo hon og tre. Kvørst, ta han ei kasta inn i vøttnene, var vøttnene gjørd søt. Hva er dette tre i her? At Jesu Kristi krossor, vattnet var bokst, det hadde ikke drekka. Herren sundt jo nødt tre, kastet et tre i vattnet her. Han kastet et tre i vattnet. Og vattnet ble gjørst søtt, det kunne drekkast. At Jesu Kristi krossor, ikke krosseren selv, men det som hendte av krossen. Du må trygge av krossar verste. Det er ikke magisk, men til vi trygg av krossarverk Kristus. Halleluja. Her gjør de han til torra en avsetting og en regleskipan, og her rønte han tår, og sier, nu kom til vers 26, om du vil dølian djeva gater etter rødd herrans godstuns, og vil gjera det som rett og i eggsjøen hans, og vil legge øyra til bøyene til honom, og halda allar hans avsettingar, så vil jeg ångan av hessen sjukdommen og legge på det, som jeg har først om han iver Egyptanar. Tog at jeg Herren som grøyer til. Jeg Herren, og hebraisk stendur Jehova Rafa. Jehova er. Og hebraisk stendur bare Jehova Rafa. Jeg Herren som grøyer til. I am the Lord that healeth thee. Sørst du, han det som god til ångan tog såløs at, ja, men ta væran, så han ikke ta møyr. Nei, det som god ta han. Han Herren som grøyer okkon. Minst øysten til at ta Jesus kommer i Nya Testamentet, så sier han atlan tydna, en gau hyren, dittnar, vintræje, menneskesåneren, sån og gods. Han Jesus Kristus, han Herren, komen og kjøte. Halleluja. Ja. Lad oss nå fære til Salm 103. Salm 103 fra vers 8. Valsigna Herran om min sal, og alt som innan i mer, valsigna hans høylega navn. Valsigna Herran om min sal, og gløym ikkje allar hans velgjerer. Heter en som prøysar Herran for allar hans velgjerer, det som man finner at oppleva, etter en salmer av David, heter David som prøysar Herran. Så stendur, som fyrirgjevur allar tunar misgjerer, som grøyer allar tunar søtter. Hatt det første som han prøysar Herran for, han fyrirgjevur allar tunar misgjerer, og grøyer allar tunar søtter. Sørst du? Saman misgjerer, og søtter. Hatt det hongur saman. Hongur saman. At vorst, hatt det tvei ting som vi da finnes lot i. Vi da øye hæs bare tingene her. Halleluja. Gjerninger Apostlana kapittel 8, vers 8. Ta fyrra riti har vi gjørst og Teophilus, alt det som Jesus byrja i bægi at gjera og fralæra. Jesus før og han lærte, han prætika i Guds ord. Hva gjørte han? Hva var det som han gjørte? Han grøtte. Og hva var det som han lærte? Det var det som han prætika i. Det var året, det var kongadøm himmels. Det var frelsevegen. Det var ta frelsene som han var kommet å bære. Det var ikke han prætika i, det var frelsen. Men det som han gjørte, det var grøyingen.
Jesus gikk og prætikaði og grødde. Halleluja. Gjerningar apostlana 28. Det Peter som prætikar for Cornelius og samleie inn i huset hans herra. Fra vers 33. Gjerningar apostlana 28. Til året sier jeg kjenna tid, som var kundgjørst utgjøkken alla Judeo, og byrja ifra Galileo, etter tan daupen som Johannes prætikai. Kvosse god salvai Jesus ur Nazaret vi halgandanon og vi kraft. Han salvai han vi halgandanon og vi kraft. Halgandanon og vi kraft. Du kan være salva vi halgandanon, men ikke av kraft. Men Jesus hei bei halgandan og kraft. Du leser du Jesaja 11, vers 8-2, så sagt du til at høylig andi herrans personer høylig andans, men så hever han 6 fasetter til å si at tilsammans skjei oppenberingar av høylig andanon, og her ein som øyter andekrafter, og til Lukas 5 leser vi om, og kraft herrans vær til stegar at grøa. Akkurat her, og tann dagen akkurat ut i sammenhengen, ta kom knapplega kraft herrans som vær til stegar at grøa. Så kraft herrans ikke alltid til stegar at grøa. Det en dimensjon av halga andanon, som kjemur tagi og slugur tørvur og tagi til årjever pratika, omgrøying, og tagi god vil til, så kjemur det til stegar. Halleluja. Men lett å lese her. Hitt året, etter tan daupen som Johannes prætika i, hvordan god salva i Jesus ur Nazaret vi halgandan og vi kraft, hver for gerande godt og grøande ødel som var kua av djevlenon, til god var vi honom. Kua av djevlenon, ikke av gode. God kua ikke folk vi sjuko. God legger ikke sjuko og et øynast øyt menneska. Sjuka og i heimenon, vi öll underlagt til at vi kunne bliva sjuk, tog at mannaten fallen i synd, tog at skapningeren han venast og verstjast, og bojar etter tilkjennargjeving Guds badn, han bojar etter endurføyingen, vi bojar etter Jesu atterkomo til at alt skal være gjort nytt. Vi skulle få dårda gjort likam og alt det der. Det det som vi stinja og bojar etter. Men så langt som det ikke kommer, så lever vi i så fall noe ver, og vi kunne være sjuk, alt det der. Vi er faktisk alt underlagt de kårene som jo her. Det sier Salomon og i prætikaren at alt kan hende ødlun. Alt kan hende ødlun. Og i prinsippen men jo, god verger så inne. Les Salm 91. Han heldur østen søtter borste fra okkur. Men det hanker østen saman vi hver du? Hva trus du god fyrir? Nok at du har tingene, så færa deg til for boi, men du måst tryggva døymon og takka fyrir deg. Og så øyer du deg. Halleluja. Lukas 5 fra 16. Og han heier seg undan inn i øyene og be. Og det hendte jo øynene av som det som han fralærte, at her var fariseere og læremorstare av lovene sidande tja, som var kommet ut ur kvarjen boi av Galileo og Judeo og Jerusalem, og kraft herrans var til stegar at grøa teg. Kraft herrans var til stegar. Jesus var salvar vid halgandanon og vid kraft. Ja. Jesus hins salva i herrans. Han hins salva i. Ongen. Altså, ongen kan være salva så som han var. Men vi kunne være fyllt så løs at vi nu vi i lika med Kristus, vi får lot ein forhatta fra høtten som Kristus. Vi får fra honom, og han døyler ut, heilig anden døyler ut, som vi leser her i 4 Korint 12, at
at han byter ut gavnar så som han själv vill, Heilige Anden. Og her mittel anna grøyngar gavnar og kraftargerir. Og ter nudjo antli gavnar her. Og ter kunne vi få lot i. Og Jesus som hin salvaie, ongen ver salvar som han, ongen av okkun kan øyta hin salvaie, ikkje øyn. Jesus hin salvaie. Men at det her men vi er salvaie, vi er ui honom, så har vi finnst lot i hansara nøye. Det stendur tja Johannes 8:16. Ja. 17 Korint 8, fra vers 20. Tog at allar Guds fyrjottaner i honom ja, og i honom amen. Gode til dordar vi okkon. Nu, han som grundfester okkon vi tikkon i Kristi, og hever salva okkon, god. Hva merker så til at god til salva okkon? Jo, ta merker til at han er giv okkon av sunnen Heilige Anda. Og Heilige Anden ein personer, men oi Heilige Andan jo 6 fasetter. Ikke? Jesaja 11, vers 8-2. Og det skal komme fram en språte ut ur stam og uisais, og en grøn skal vaksa ut ur rauten hans, og ande herrans skal kvile på honom, ande visdoms og vits, ande ras og kraftar, 5, ande kunnskapar og øtte herrans, 6. Ande herrans 8, skal kvile på honom, ande visdoms og vits, 3, ande ras 4, og kraftar 5. Ande kunnskapar 6, og øtte herrans 6. Hatt er 6 andar herrans. Tar ikke 6 til øyne sami anden, men han viser seg i 6 fasetten, eller 6 fasetten. Men han kjente oppenberingen til anledningen, til personeren, han personer. Halleluja. Ja. Og til det som hendte av Kvoitesson, at først Kvoitesson, han kom inn, det kom en vinter, og det kom inn en eldur, og han daltes sunter. Han daltes sunter, skjønner. Gjerningarne kapittel 2. Gjerningarne kapittel 2. Fra vers 8. Og ta i Kvoitesson dævren var fullveis komen, var det vi øynun samlige om i øynun klosse. Og brottligan kom til et ljau fra himne, som var en susande, mektig vinte, og ta fyllte alt huset her til sauto. Og ta byrstust tøymon klovnar tungur, lukka som av elde, og ta settest oppa kvønn av tøymon. Klovnar tungt, ta byrstust tøymon klovnar, og ta settest av kvønn av tøymon. Halleluja. Halleluja. Ja. Halleluja. Ja. Men sjåvan, det heter eldre Heilige Andans, men her er han grøyna av sundur til å utfinne lot i noen, men til øyn ande. Til øyn ande. Det stendur til Efesus 4, at det er øyn ande, halleluja. Ja. Nå, til at her grøyngen, ja, at til ønske dotter borstor, det måste ikke trykva. Til ønske dotter borstor, til på en dans med ønske dotter borstor, ikke at et øynast av etter dotter borstor. Til ønske stekka, til ønske slakna. Det er det ikke noe. Det er ikke dotter borstor. Det skal jeg prekva for der nå, Arne Gjevist. Ja. Og
Og i fyrre grunn 12, til den kapitlen som hever nøygavnar gjerra. Han grøynar nøygavnar sundur i nudjo, og til at du trudjo flokkar her. Trudjo flokkar. Til kraftargavnar i trudjar, oppenberingsgavnar i trudjar, og så det en annan flokker som jeg ikke minns hva det på en nå, samme gjer. Men så det kapittel 14, her grøynar han her tåsar han om hvordan nøyganar skulle rett brukast i kyrkjene. Og i middelen kapittel 14 og 12 så kapittel 13 til kærløgans kapittel. Det sier okkur til at disse nøygavene fungerer ikke utan kærløg til stegar. Så han byrjar kapittel 13 sånn at «Tau tale vi tungun manna og øngla, og her vi ikke velvild, jo våren som ljømande messing eller klinkande glimskal». Så du måste ha kærløyga. Sanna kærløyga, godslev kærløyga. Men så ender han kapitlen sånn fra vers 9 til dømes. «Tu vi skina i pastun og vi profetera i pastun, men ta i det som fullkomi komi, ta skal det som i pastun være avtidje». När så det? När så det? Så sier jeg som at ta folk kan ha kommet, ta skriften ble samlet i år 300. Det passer slett ikke. Ta folk kan ha kommet, ta vi kommet inn i 1000 år, ikke? Det ikke for en ta. Så han sier hvor er det? Ta jeg var baden, tala jeg som baden, skilt jeg som baden, huksa jeg som baden, men ta jeg gjørdest medvur, lei er banslige luter av. Det nu sutja vi det jøgna glær, skumliane, men ta anlids til anlids. Nu sutja vi det jøgna glær. Vet du hva det glær er? Glær er Guds år. Det skriver Jakobsbrevet. Jakobsbrevet skriver det. Om det spekler som vi spekler okkur nå. Og du hikker ut da, og du varst, og hvis du en avviser høyrare, så glömmer du på en ta myndene som du såst, og første sted, og av virka av det du varst. Nei, så ta glede en fullkomna lov fralses stender her, men det egentlig Guds år. Så her, ta det stender her, til nå sutja vi djøgna glede skumliane, det Guds år, vi tidsi ui. Men ta anlit til anlits, nær, ta vi sutja han anlit til anlits. Du sagt han ikke anlit til anlits enn. Så hatt det framtøyerlige han tåsar om her, som ta i alt det som nu i pørsten skal være tidsi av, og vi skal sutja det fullkomna, til ta vi sutja Jesus anlit til anlits. Det ikke fyrir ta. Men ta anlit til anlits. Nu kjenner jeg parstvis, men ta skal jeg kjenne enn ta som jeg kjentur. Hvor det som kjenner det? Jesus, God kjenner det. Ta skal du kjenne så vel som du kjentur. Ikke av noen mennesker, men av God og sjølvun. Det vil si at ta kjenner du rettelig vel, og så vel kommer du omgående kjenne og gjøre det, og han sier hver jeg skoler til forstå, og hvordan er det bøker du leser, hva er det du gjør, det lukker mye, lukker fort. Ja, og for jeg prekva til her, så vil jeg vise der, først det er Hannes brev. Først det er Hannes brev troi. Det står her at ta folk gamla kjemur, ta vi skulle sutja anlitt til anlits. Hvem skulle vi sutja anlitt til anlits? Jesus. Ta skulle du kjenna så vel som du kjentur. Du tar et ombrøyter. Så ta fettler alt det til borster. Det er ikke fyrir ta. Så alt det som lærer til at det er fettler borster, det er nekker falslærere. Det er hva det er. Jeg lurte ikke etter øynene året til det å si. Først i Hannes brev 3, fra vers 2. Hatt elskar, og nå er vi sinner Guds, og ta byrstest ikke enn hva vi skulle være vi edd. Vi sutt ikke enn hva vi skulle bliva. Men vi vita at han skal byrstast, det vil si at Jesus kommer atter. Skulle vi være hånd og lujtjer, tog vi skulle sutt han som han er. Hva skal det er? Anlitt til anlitts. Hva hender da? Ta vi av hånd og lujk. Hvordan da? Jo, vi vil være ombrøtt og i et dårdaligam som i samme
och samma slä likam som hans är. Samma slä likam som Jesus är. Då han Jacka gör, ta var han och en vanlig likam. Han röjs upp. Tar för ut av gröven, att hukt in i gröven, han var inte här. Gröven var tom, alltså fysiskt. Han var inte risen upp andaliga, han var risen fysiskt upp. Men det var hans fysiska likam som röjs upp. Men det var inte brott alltså. Då kände han inte ordentligt attor. Inte för en brej kände han attor och sådana. Men det var han. Han kom här, Jack och Joggen lastar dyr, och tar väl inte trygg vad det var han. Och så måtte han prägga det för dem vid ett äta. Och sticka han stockton fisk och sticka han i honungsköko. Thomas vill stadväck trygg så han börjar Thomas komma och stänga fingrarna in i svaren i handen och svaren i högre suj och sådana. Att det var han. Ja. Ta skall allt det till falla borster. Ta sig till falla borster än. Nøygaven alla här. Fullkomligen, nu får jag läsa där för dig. Jag läser alla nøygaven för dig. 4:12. Point framan av. Nøygaven. 4:12 fra vers 8. Nu vi vujandi antlion gavun brøvur. Vil de ikke haft ikkun evidande? Jeg vil ikke ha Paulus vil helst ikke ha okkun evidande. Helst okkun. Tid vite at tid var høytningar barner borstur at tid som maleis og skurgoden enn ta som de var løyter. Hvers vegne er djevet ikkun a skilja at ongen mevor talande vi anda gods kallar Jesus bannajan. Nei. Og at ongen kan sia at Jesus er Herren utan vi halk andan. Sier du Jesus er Herren og prøysar honom og kundgjert hans frelseverk og Golgata-verket og prøysar honom. Ja, så er det Hellige Anden som arbeider ut der. Banna du Jesus, så er du ikke Hellige Anden. Det er innlysande. Fra vers 4. Nå til imsløykar av gavun, men hinsam i anden. Og til måneder av fyrirsidingen, men hinsam i Herren. Og til imsløykar av virknavun, men til hinsam god som virkar alt i ødlun. Ja, her er det tru øyne i ødna. Gavnar i halvtje anden, fyrirsidingarnar, til fyrirsidingarnar i kyrkjene, til hver pastorer, hver profeter, hver eldstar. Hvis er god kallat det, hvis er Jesus, hvis er god innsettet det, så er det Herren Jesus. Herren Jesus er høtt i kyrkjene, han skipar henne. Han skipar henne. Søgna kyrkjo. Det er noe helt annet ved kyrkjen tja bispe. Det er noe helt annet. Det er slett ikke henne å snakke om. Men til imsløykar av virknavun, og til en samme god som virkar alt i ødlen. Altså virknavner her, til å virka kraftargjerer. Hvis det er en skapande kraftargjer, en fauter vekser ut, eller et menneske som har mistet et eie, og knappt vekser et eie ut, så er det god feir som virkar til. Hvis det er en skapande kraft. Vers 6. Men til kjennergjeving andans vil givin til kvann mann er gagna vi ødlen. Til til øyn vil givin av andan visdomsåret, til en annan kunnskaparåri av samme andanon, til en annan trygg av samme andanon, til en annan gavurnar av grøying av samme andanon, til en annan virkingen av kraftaverskon, til en annan profeti, til en annan grøyning av andon, til en annan imis slø av tungon, til en annan tøyingen av tungon. Men öll hese virkar hin øyni og samme sjálv i anden, døylandi ut til kvann mann fyrir seg, og så han vilje. Til han så lika mer ått, og hever mengar limer, og alle limer, og til øyna likamnen, verande mennesker, er ått likam, såles øysten er Kristus. Halleluja. Ja. Og nøygavna til flokkast, her er nudju nøygaver, til flokkast ui oppenberingsgavnar, og kraftargavnar. Og hva er det tredje? Kan ikke komme tankar om det. Jeg har glemt støyder. Ja. Men det er alt til det som vil si der. Her er ikke døtt borstur, og det detter ikke borstur, fyrr enn ta fullkomna kjemur, til ta Jesus kjem nattur. Vi døy til alt. Takk om møte døy. Statt ikke møte Guds anta. Halleluja. Amen.